Hei. Hei, mikro. Ja, nå står jeg altså utenfor huset til han Kim, vi skal se om vi kan få et lite intervju med han. Hei. Det er en hest. Hei. Altså, jeg må se det fra lyset da. Det er en ødelagt hest faktisk. Oh my god. Nei, hun trykket ikke. Ta den ned der igjen, så bare følg. Nå skal vi... Det var det Børre hadde å si til oss i dag. Men... For faen. Ja, jeg vet ikke. Jeg vet. Nå skal vi... Faen, altså. Ja, ok. Men da, det var jo Børres... Helvetes jævla hest. Ja, men da går vi... Det er noe du skulle sagt sånn... Ja, Børre! Ok, nå må vi roe oss ned, kjenner jeg. Vi kan ikke begynne rett på nå. Uh-oh! The fish is on the swim! No! Den kreperte! Oh nei! Jesus Christ! Superstar den gjennomsto. Ken, nå er det 1000 ødelegger for gruppa, ikke sant? Ja, Nå får du faen meg skjerpe. oss. Ok, Skinker. Faen. Du hører oss, nei. What? Sånn. Kan jeg bare... Ok. Når jeg reiser meg, kan jeg være litt mer foran, ikke bak. Ja. Ja, men da skal vi nok si jo at Rang Kim kommer nok etter hvert, skal vi. Men for faen, Haugland! Om du ikke holder den her jævla mikken i fred, da! Han sier jo ingenting, og Kim her ikke. For faen, helvete, så jeg orker ikke mer av de jævla greiene her. Jeg bytter kanal, for helvete! Du må være lav, da. Nei, han er ikke det der som meningen. Ok, nå. Det er så sinnssykt vanskelig å holde den her i ro, kan det det? Jeg får jo det til suet hele jævla tida. Så, Børre, du har ikke en morosam vits å fortelle. Nei. Nei, for faen, Haugland. Nei, ok. Nei. Og Kim er nok litt forsinket. Men... Det er Per Årter som rapporterer fra Nord-Norge. Jesus Christ, superstar. Hei, hei. Oh my god, I'm so not Jesus Christ. Har det fra bra Jeg begynte å le sånn som meg. Det smitter. Det er jo litt sånn her. Ja. Lattervideo, eller filmer du nå? Filmer da. Skjønner du dette, Ken? Nei. Nei. Nå klarer jeg ikke å le heller. Bare sånn. Får det ikke til. Det kommer sånn rått når jeg prøver å holde det inne. Men det klarer jeg ikke. Er det meg også? Oh my god. Ok, da sier vi ha det. Så jeg tur til studio. Oh my god, it's a monster! Det var skummelt. Ok, ikke si sånn da. Det var skummelt. Ok, ikke si sånn da. Det var skummelt. Ok, ikke si sånn da. Hva først, Ken? Nei! Nei! Du må ikke hoppe! Hei! Stille! Du må
Nei vel! Vi får ikke lov til å hoppe! Slutt! Når hun sier det. Så bra. Du var jo sånn derre. For faen! Ja. Ok, jeg prøvde det. Så skal jeg prøve å ikke le. Se om det funker. Prøv å ikke le, Det liksom. må være mye mer slitsom. Det var drite. Kan være mye mer slitsom. Heia. Haugland! Skal være slitsom. Hosøy, Haugland, Hosøy, Haugland. Gardrop, Garderop. Arntzen. Hansen. Oi. Jonsen. Jon. Da kjører vi da. Ja, kjører vi. 3, 2, 1, go! Honmann. Faen. Det her er feilklipp. Ja, det er derfor jeg tar vare på det. Du ser ut som en skimo. Ok, vi tar det fort en gang til. Jeg holder dette som å le meg i hjel hver gang jeg vil børre. Og børre. Nei, Anja. En gang til. Den står bra. Kan ikke den være liksom stående så når den bøyer seg opp, så blir det sånn helvete svarte faen! Helvete svarte Jeg faen. er egentlig bokmål, dude. Helvetes jævla dårlig, ikke sant? Du er så dårlig. Jo. Eskimo. Faen, nå synes jeg det er nok. Jeg rupset da. Framvending. Ja. Greit. Ja. Ja, men da har vi fått beskjed om at Rankim, han er på vei. Nå går hun tilbake igjen. Jeg vet ikke helt hva det er. Kom, 3, 2, Du er den! 1. Dette er Per Årter fra Nord-Norge. Er du gutt?